Sånn. Du klar? Hvor vi? Men hei du, hvem du? Jeg trenger hjelp for å lete til vennene mine, men jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Og jeg kommer til å ta over hele verden for at du skal slippe unna Steve, og du kommer angre. Uansett hvor du drar, så kommer jeg alltid til å finne deg uansett. Fordi du, Steve, ikke sånn andre til å redde verden, til å redde deg selv, eller redde noen andre mennesker som deg. Jeg flyr! Hi-ha! Så kom du ta meg da, fordi jeg en Minecraft superhelt. Minecraft movie!